Det var bare i teorien at det fikk ikke noe særlig godt. Hvis alt klaffte, så kunne filmen ryke uten at det skjedde noe. Men det var en nitratfilm, men den var såpass seig at den røyk relativt sjelden. Men ved filmbrudset var faren for brann ganske stor. Filmen brekker, så blir han liggende igjen framfor linser, liksom. Ja. Så det er altså en mekanisme da, som skal registrere det filmbruddet og lukke igjen et spjell og slukke lampen før han får antent. Og altså, i 9 av 10 ganger så fungerte det vel det. Den 10. gangen da, men vet du, var jo maskinerne var jo bygget med brannsikre bokser, og sånn at det brant voldsomt i stedet på maskinen. Så etterpå så kunne du faktisk fortsette å kjøre det du måtte ha igjen av film på en annen maskin. For den maskinen som hadde hatt brann i, den ble jo temmelig bra utlagende. Var det ikke det som skjedde i den siden med paradis og filmen? Jo. Det er en portlite brand den i Cinema Paradiso. Hadde nitratfilm brunnet på den måten, så hadde det aldri vært noe problem med det. Men det er vanskelig å lage det realistisk. For ja, du hadde ikke klart å få det med deg på film. Cinema Paradiso, italiensk film. Ja. Du kan si det er noe kjedelig. Akkurat når det gjelder den filmutgavelsen, er det såpass få som kjenner det meg særlig med den. Det løgner med den filmen der som stort sett henvender seg til bransjefolk, for det er jo bransjefolk som liker han. Det er at ingenting stemmer, altså det er maskinrommet deres. Den lengste filmen de kunne kjørt var på 20 minutter. Men også kan de da henvende seg bransjefolk? Nei, for det at det gjør alle feil, og ja, de vil jo si, men at dette er jo ikke for oss. Ja, men på en måte så aksepterer du det som en sånn forenklet versjon av virkeligheten. Men når du sier bransjefolk, så mener du sannsynligvis nostalgien rundt film, fysiske natur, ikke med hjelp på jubler. Det er klart altså, han regissøren har vært veldig godt hva han har gjort. Du får bare si det, aksepterer det som en slags forenklet form for virkeligheten. Den kjørte for mye tidligere, da. Både det og den brannen må jo være det. Og så i slutten, så får han hovedpersonen i filmen overrikt en film. Så en blind maskinist har klippt sammen. Og de har satt inn en scene som er klippt en speilvendt. Bare for å vise at han hadde klippt feil i blindene. Men det er ikke en eneste halvbilde, kvartbilde eller trefjerdelsbilde. Altså for, hvis du skal skjøyde en film i blinde, så er sjansen for at du får et helt bilde en fjerdedel. Og her er det da vanvittig mange klipp han har klippet sammen, og det er ikke en eneste klippefeil på den måten. Bare det ene han har klippet en speilvendt for å vise at han var jo blind når han klippte. Men på en måte så hadde det vært noe bedre med halvbilder, da måtte vi jo så regulert dette hele veien. Men ingen ville forstå det. Nei. Vi snakker om bransjefolk med sannheten, eller 9,99 promille av de som så den filmen der, var ingenting der bransjefolk. Men i hvert fall, bare å si at det er en forenklet versjon av virkeligheten. Men det gjelder omtrent det viktigste skriftet som ble presentert på film. Ja, men jeg synes ja, sveiser her, så skjer og brenner her, så stiller de ikke inn flammen riktig. Aldri! Nei, det ser jo ikke noe ut, det. Det er jo med forskjellige yrker, hvor de som jobber i det, vil satt bløft, tull, ærlig talt. Ja. Men de bruker i hvert fall som regel de rette tingene, men i Cinema Paradiso blir ikke det brukt en gang. Jo, det var vel, jeg tror det bare det er du som har jobbet der, og det er derfor du ser det. Ja, du kunne aldri ha kjørt en film lenger enn 20 minutter på den kinoen der. Ja, du kunne tatt pause da, så kunne du kjørt 20 minutter til. Jeg har jo gjort det også i krisesituasjoner, hvor man har hatt feil på en maskin.
har vi kjørt alle